inn i det. Og så har vi en shuffle, den har 16, ja, den har 16 gigabyte. Og så har vi den vanlige iPoden her, den har ikke gigabyte da, dessverre. Men 120 gigabyte har den. Sånn kan det gå, som han sa. Neida, men altså, gigabyte og gigabyte, sier jeg. Så altså, jeg nå har nå alltid vært en litt sånn eskegutt da, og ikke vært så opptatt av det. Fordi du ser denne esken her, ser du, han er så flott. Ha? Er ikke han fantastisk? Du kan vise han litt nærmere her. Han spiller veldig på dette svarte og hvite her, sant? Ikke sånn kontrastgreier, ikke noe farge. Sånn veldig sånn kubisk og fin, og så matt glasset her. Hvis du interessert i esken, så har jeg en litt glattere eske på lager, hvis du en sånn eskegutt, du skal hente den til deg, skal bare få se, altså. Ja, bare vent her, du skal hente. Ja, ja. Hva heter du for noe da? Lars heter jeg. Lars heter du, ja. Godt bibelsk navn. Denne her er mye matte, nei, glattere. Ser du det? Den er veldig sånn blank og fin. Og, vet du hva er litt i blankeste laget, synes jeg? Jeg skal hente litt matte, så får du bare sett, sant? Ikke tenk på det, så jeg ikke kjøper noe. Ja da, jeg er prematur, jeg. Ok. Ja, da. For 3 veker før tiden, vet du, måtte rett i kuvøse, så det er... Se her, denne her er mye mattere, ser du, denne her er sånn, litt i lengste laget, sier du, ok, greit, hører på kunden, henter en litt kortere en. Ja, men det er sant, det var tøffest for mor min, vet du, hun heter jo Turid, sant, så alle kalte jo prematurid en stund, det var... Se her, denne her er mye kortere, ser du, denne kan du få under armen, vet du, sant, og du skal ut og gå på tur, vet du, det er veldig kjekk å hende i det. Og så er han så solid, ja, å guri malak og solid han er, vet du, det er noe annet enn det der IKEA-drit du har ut på her, vet du. Ja, så hva tenker du på som bivirkninger, altså, jeg har ikke direkte bivirkninger da, men jeg har jo bare en testikkel, så det er jo, nei, men det går fint, altså, jeg bruker bare den ene, jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 IKEA-esker, vet du, og ingen av de vært pappen de er laget av en gang. Ja, så har jeg en sånn prematur kamerat da, vet du, som er, altså, han er ikke tidlig født, men han ble grådig tidlig kamerat. Så her er noe sånne glorete blomstregreier, vet du, skjønner ikke det drit. Men du, nå skal jeg hente 8 esker på en gang, å herregud! Og han har jo 3 testikler igjen, sant, så det går jo opp i opp, sier jeg. Her er bare sammenland for esker, vet du, jeg er så tullete hele gutten. Neida, men det er veldig praktisk, altså, helt alvorlig, sier han. Ikke montert, montert, ikke montert, montert, skjønner du? Veldig frekt, vet du. Så prøv det litt frem da. La seg gutten sier, bare teste litt og finne frem. Vil gutten i deg, bruker jeg å si, vet du. Herregud, nå går det unna her. Du da, Lars. Det ser jo så godt ut som du er stinne til stikler du heller. Her er selveste kronjuvel i samlingen vår, vet du. Det er skikkelig diger, deg. Skal det være en gave? Sånn. Nå har du fått litt å velge mellom, og så kan du bare gi en lyd når du er ferdig å bestemme deg, sant? Ja. Å, herregud, for en psykopat. Psykopat! Herregud.